kan jo gå ut på bryggekanten, så kan du se på kartet. Kanskje vi skal gå inn til den kranen der. Sette fra svetka der borte. Der har vi den. Ja. Får vi se. Ja. Finner du ut noe? Ja. Det må være den høya der borte. Ja, det kan nesten ikke være noe annet, kanskje. Der har brygga ut på øya. Det er der ferja går inn, det vel. Håper ingen legger merke til oss. Nei, det er folk like som oss her. Ja, her nytter ikke å skille seg ut av det, selvfølgelig. Ja, ja, nå er vi her. Ja, men de der to foran oss her, det er ikke skattejegere det også, vel? Nei, jeg tror ikke det, for det er som originalkartet. Skal vi ta en kikk på kartet, tror du? Vi får se her da, vet du. Kikke på det. Ja, hvor er det nord her da? Det må ikke spørre. Nei, sånn kan ikke jeg gjøre det. Nei, det må ikke her. Over haven deg. Du får kanskje begynne å telle, du. Ja, ja, jeg får gjøre det. 6, 7, da begynner det å bli vanskelig. 17, 16, 17, 18, 19, 20. Her må du være. Ja, det var enda godt. Ja, så må jeg prøve å sette opp dette teltet her. Du skulle ikke hatt noen stenger, mener du? Vi får prøve å binde det fast i tre da, vet du, så ikke alle ser hva vi driver med. Og grave ut. Å, det er så strøvlig det da. Det er godt å sitte og slappe av. Det beste jeg vet er å se folk jobber. Du tror det er grannet. Ja, men her har vi også kammer. Skal si det blir lønn for strevet? Ja. På hva virker da, hvis det er sånn en kammer der. Den er jo ikke størrelse som teller. Jeg må tenke på, det er trangt nok på trikken, og ikke skal reise den versle der. Lokke på, eller? Ja, vi får prøve den da, vet du. Ja, du får knukke på den i hvert fall, så vi får se om vi kommer noen plass. Jøss, hvor er vi nå? Nei, ikke vet jeg, og ikke fikk vi med kartet heller. Ja, vi får se om vi finner folk å spørre, da. Jeg setter frem hva kanalen får si her, jeg. Ja, du får gjøre det. Den virka i alle fall. Ja, bra det. Så her borte ser det ut som det er folk. Stikker opp og spør, jeg hører om de vet hvor vi er. Ja, det er greit det. Så venter jeg på det her nede. God dag. Ja, god dag. Jeg lurte på hva plassen heter. Jeg er så ukjent her, skjønner du. Ja, dette er bukplassen i Bellingsmodell. Ja, vel, ja. Ja, har dere reist langt, så kan jeg jo ta fram litt øl og flatbrød hvis det kunne smake. Ja, vi har jo reist litt, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker på det, men. Ja, vent litt da, så kom igjen. Ja, ja. Vi kan jo sette oss her nede, kanskje? Ja, det kan vi gjøre. Det var koselig å få besøk, for her er det lenge siden det var noen nå. Ja, du får hisse på kameraten din også. Morgen, morgen! Morgen, morgen! Oho! Det var godt. Vær så god. Fint. Takk. Det var flott. Hvor kommer dere fra egentlig? Jo, vi kommer fra den magiske tekannen der borte. Magiske tekannen? Ja. Åh. Jo, du skjønner at det er en lang historie. Hva er dette for tatepakk? Dette er to kjekke karer som kommer fra den tekannen borti der. Ja, det stemmer som... Å, noe tull. Det stemmer som Ragnar sier. Så hal dere vekk før jeg spidder på greipet her. Nei, men som far da. Ta dere. Hal dere vekk. Du får takke kammer. La oss komme oss unna. Ny. Nei, men jøss. Reis med tekanne du liksom. Sånne bløffmakere. Ja, vi kommer oss her for unna han bonden. Ja, her er det visst fritt for folk. Ja, vi får prøve å banke på den døra her borte, se om det er noen der.
Sære av dalmorske Ole Henrik Magga, og jeg vil da til Dortmund, visse smerten. Ja, da ikke at det syns er i bidra. Nei, det er bare helt annet språk enn det jeg skjønte. Prata brasiliansk. Jeg prøver på denne her borte, jeg. Ja. Nei, det der var i hvert fall ikke noen nasjonalsang. Så prøver jeg en annen, du. Det er jo bare tullinger her, jo. De er siktet for å ha stjålet et 200 liters konjakkfat. Konjakken hadde vært dårlig. Kanskje vi finner den inni her, vi? Ja, vi får se. Nei, jeg tror vi heller får ta reise et annet sted. Ja, ja, du får bare gnukke igjen, du. Nei, nå tror jeg vi har kommet ned på en toglinje. Ja, det, og det er dævlig lundre, men det kommer tog også. Oi, jøsene! Ja, ja. Det var synd det at Skanna gikk et stykke. Ja, det var noe dritt. Vi får bare se å pakke sammen og reise. Ja, ja. Det er vel ikke noe annet å gjøre nå. Så jeg sliter med teltet igjen, da. Ja, bare trykk det ned i sekken min, da. Ja, ja. Har du husket på tellinga nå, sånn at vi kommer tilbake igjen? Si noe på vei hjem igjen. Ja, ja. Moro var det.